Jo, jo. Du får sette deg ned i sofaen. Ja. Du vil vel ha en kaffe, kanskje? Ja, takk. Bare halv kopp, da. Halv kopp skal bli. Fløte, kanskje? Nei, takk. Jeg tok meg der selv, jeg har nei. Litt ifra mitt lille hjemmebakeri, såkalt Totenkringle. Ja, den er nok god. Ja, da, gitt. Nei, takk, nei, takk, jeg skal ikke ha. Skal du ikke ha? Nei, nei. Nei, men det er jo filtrert, jo. En liten dråpe, da. Ja. Du vet, en dråpe til den der, vet du. Den kan slå ihjel en hest, den. Ja, skål da. Jo, skål. Ja, saken dette. Fy faen. Jeg gleder meg til å ha det.